Skal du bygge hus eller kle om en vegg? Nå får du ny, malt heftig kledning rett på veggen med Jotuns beste produkter ferdig påført. Det gjør at du som husbygger kan bruke tiden på noe annet enn å bare male. Malt heftig kledning er tids- og kostnadseffektivt. Inndørs påføring under optimale forhold med Jotuns beste produkter gir best beskyttelse uansett værtype og årstid. Du unngår krympestriper, og du får den beste kledningen med den beste beskyttelsen. Og husk, du kan velge akkurat den fargen du ønsker.